Visste du at du kan bruke PowerPoint til noe mer enn bare presentasjoner? Følg med nå, så skal du få se på noe som du kanskje ikke visste at du kunne bruke PowerPoint til. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se på hvordan du kan lagre en eller flere PowerPoint slides som et bilde. Det betyr at du kan bruke PowerPoint slides som du har laget til for eksempel annonsering, Facebook-poster, nyhetsbrev eller kampanjemateriell. For eksempel så kan du ta denne sliden med infografikk og legge den ut på Facebook-siden til bedriften din. Først trykker du på fil, og så går du ned på eksporter. Og her finner du endre filtype, og her ser du valget på JPEG-fil. Da velger jeg bare å lagre som her. Da velger jeg hvor jeg skal lagre den på harddisken. Jeg skal bruke den her på en Facebook-post, så da velger jeg Facebook 365. Og så får jeg valget om hvilke lysbilder jeg vil eksportere. Og da kan du ta enten alle sammen, eller bare det enkeltstående lysbildet som du er inne på. Her kan du nå se det ferdige bildet. Nå står det bare igjen å publisere bildet. Det var alt vi hadde for i dag. Likte du tipset og vil se flere videoer, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses i en annen video.